Lagre. Der kommer han. Der vi. Jeg fikk feil noen gang, for jeg fant ikke riktig ikon. Det er en forferdelig stream, så jeg er glad over det. Jeg fikk vite at jeg skulle kjøre stream dagen før eventen begynte, så jeg fikk ikke tid til å sette opp. Jeg er min John. Det er jo en Foxys best leder faktisk med... Nei! Ligger under med 90%. Beklager så feil. Jeg trodde for enig hadde en stokk mindre. Back air, bommer ikke. Bommer litt. Så klarer jeg å space seg i en dash attack da. Åh! Bare slår den i ansiktet, slår bakken. Opp her, opp her, opp her. Åh! Fenny lager kombo-videoer på den, jo. Up throw. Nope, får dessverre ikke noe. Ut av det. Åh, nei! Kom igjen nå, Foxys best. Ta igjen i hvert fall! Ja, grab, back throw, det var et interessant valg, synes jeg, men altså... Fenje ser ut som at han bare prøver å få highlight reelet her. Egentlig. Ok, grab. Gjør noe stort. Der, to oppers bare. Åh, han bødde seg. Åh! Jeg går til Dreamland, det var interessant counterpick. Altså... Donkey Kong kommer til å leve kjempelenge her, men... Ja. Kunne gått for en jab reset der, kanskje. Åh! Det er helt sant, men vi lever i et samfunn. Up throw, får ikke fordelen. Foxys best ender bak Fenny. Var det en STI på jabben? Ok, Fenny prøver definitivt, ser det ut som at han bare prøver å style litt. Men jeg kan ikke Donkey Kong nok da, det kan at dette bare er optimale komper. Back air, det er en død Fox. Ok, det ser ut som at Fenny hadde tenkt å gå ut der med en side-B eller noe. Det jeg hadde gjort. Og så hadde jeg mistet stokken min for det. Åh, for en dash dance! Donkey Kong sin dash dance ser så fullstendig jeg var ut. For å være helt ærlig. Han er så svær, så du kan bare gå og slå han uansett, liksom. Ok, rapid jab. Chain grabs. Døper han. Ok. Kommer han seg inn. Back here. Fenny går høyt opp på topplattformen, det er en av... Åh! Turnaround charge punch! Gjør noe kult. Ja. Oi da, hopper rett inn i denne F-smashen. Men, det er Donkey Kong på Dreamland, så han lever på 170. Au, back air. Ok, Foxys best viser tegn til liv. Men disse oppgjørende, åh, et av de beste toolsa Donkey Kong har. Up throw til up B. Det ser ut som at det bare fungerer på 0 DI, hvis jeg skulle gjette. Jeg tror, jeg vil gjette på at du kan DI ut av det. Det er ikke Link sin kombo, liksom. Up air, til 40, får kanten. Nei! Fox boomer på stage. Og faller ned til døden. Ok, grab. Fenny sin siste. Muligens siste sjanse til å gjøre det kult. Åh, nei. Åh, de sidebenene her er skumle. Plutselig så lander han offstage. Åh, han prøver å klappe på den. Det er ikke noen oppgjørte skjold, men det er kjedelig, ser det ut.
Okej. Okay. Vad gör du, Penny? Back air, det händer, Fox. Åh, han behövde! Jag respekterar försöket. Det var hela amateur bracket.